til statsrådens innlegg I forhold til det som jeg oppfatter som å være signaler på at man ser frem mot en sak for Stortinget knyttet til den gamle bygningsmassen, kanskje særlig med vekt på Nasjonalgalleriet, den gamle bygningen. Det jo viktig at en slik sak da bærer med seg også noen av de signalene som Stortinget har kommet med, kanskje spesielt I det perspektivet som representanten Skei Grande trakk opp I sitt innlegg. Og det også viktig at man I så fall får en viss bredde I dette, og at det en sak som ikke kommer som noen linjer I et revidert nasjonalbudsjett eller I et statsbudsjett. Eller, altså det må jo være en type sak som enten melding eller noe som skal jeg si, åpner for en egen debatt om dette temaet, som vi kan I så fall gjøre I en viss bredde. Jeg vil gjerne be statsråden utdype litt grann hva hun har tenkt seg I forhold til en slik saks. Statsråd Huitfeldt. Det jo flere historiske bygninger I Oslo som kan brukes til andre formål. Det ene jo det gamle Norges Bankbygget, hvor det I dag museum for samtidskunst. Jeg vil tro at det like interessant for Stortinget å diskutere dette bygget, og eventuelt fremtidig bruk av det. Det samme gjelder jo Historisk museum, som også et fantastisk praktbygg, hvor det lite diskusjon om. Det kan jo også være interessant å trekke Stortinget med I denne diskusjonen. Og akkurat som det gamle Nasjonalgalleriet også kan være interessant I en sånn sammenheng. Når det gjelder tidspress I denne saken, så har vi jo ikke det. Vi regner jo med en utflytting fra det gamle Nasjonalgalleriet 2016-2017. Deretter så må vi ha en oppussing, slik at jeg vil ikke love noe raskt sak til Stortinget fra regjeringen på dette tidspunkt, for dette har vi god tid på å få en skikkelig prosess, også med Oslo kommune, om hvordan vi skal bruke denne og andre bygninger I Oslo.